Yo, boys. Ny video, nye muligheter. Vi er tilbake igjen med noe 2v2 i dag. Fortsatt uten kamera, dessverre, men det er litt samme som på tirsdagen. Det ble enten en video uten kamera eller ikke video, så da bestemte jeg meg bare for å kjøre video, men uten cam. Vi spiller i dag 2v2 med Miti, svenske guden selv. Så vi får se. Forhåpentligvis så kan vi få til noe greie games, kanskje vi kan få noe seier av. Det hadde vært enormt. Bruker å spille ok når jeg spiller med Miti, så det er håp her. Prøv oss på å ta noe opp. Gå lavt, kanskje? Nei. Fikk ikke flippen min, så litt risky, men så får han bumpen, boss. Det er sykt. Sykt at den går for meg der, men jeg så vel annet at jeg tror kanskje at jeg nådde den først, så prøv å holde oss motsatt. Ser at den går for demo igjen. Det gikk han førsten. Bare ser at de er litt panikk. Over den, kanskje? Vart ikke helt bra, men holder oss fortsatt i nærheten, så det er muligheter. Legg litt press på den. Den er awkward, men vi har en, tror jeg. Nei, bomma. Rip. Det er synd. Når jeg bommer, så skal det være ok. Se at vi har litt tid, så bruker tiden så vi sikre på at vi ikke klønner til noe. Se at begge de to er der, og har god tid til å snu oss, og er sikre på at de treffer mål. Igjen, igjen. Leggen midt. Var litt awkward. Prøv å gå tidlig. Ta den bare med tilbake. Skal være fein. Midt, kanskje? Nice. Nice! Mål er mål! 2-1! Endelig ledelsen. Det funker det også. For dem som ser videoen her med en gang de kommer ut, så har vi Telerigaen-match. Så det går an til å gå inn på Twitch, og hvis man går inn på Rocket League, så er det sikkert en av øverstene som kommer opp med norsk Rocket League, så regner jeg med vi spiller der. Vi spiller der da, starter jo 8 som sagt, så kom og hei på oss hvis du er gira på det. Forhåpentlig så skal det gå ganske greit der også, vi spiller mot det dårligste laget i dag, så men først, to lette dubs her, forhåpentligvis. Jeg fikk boosten, men ser at den bommer, så da kan vi ta oss tida. Bare legge den rundt den. Så den hoppet tidlig. Kan prøve å bumpe den. Ja, det er åpent. Der kan det skje ganske enkelt. Med en gang du ser han ned på veggen sånn, og det blir en dårlig touch, så er det også enkelt, veldig enkelt å bare holde oss på bakken, men kjør rett innen. Han kommer ikke seg unna da, så det er gratis bump. Close. Kanskje hvis han får snutt seg lagt den vid. Rett opp, så han går rett ned. Over den, men han får den til. Kanskje vi får tatt boosten hennes. Gjorde ikke det, men da hopper vi tilbake her, vi. Give me that. This is Rocket League. Jeg kan ta han. Ser at Miti er litt awkward. Prøvde oss på noe musty. Funket ikke helt som planen, men pinch? Vi begge tenkte det samme, men bang! Jeg scoret mange av dem her i siste, men når jeg rekorder videoer, så er
skal jeg aldri treffe dem. Det så typisk, jeg skjønner ikke hvorfor. Jeg traff en av mitt, jeg har spilt noen matcher I dag. Og rett før den her. Så jeg tror jeg skåret to. I, ja, siste to kampene sånn. Jeg skåret en hver kamp. Nå? Nei, treffer jeg ikke I hele tatt. Oi, det ble litt delayed flip. Skjer at han slår meg hvis han vil ha han, så... Legger han den opp. Prøv å komme og smid. Skjer at han har boost og ball, så... Vi bare venter. Skjønner at det kommer et dårlig skudd etter hvert, så... De I svarte, dere. Jeg vet ikke om dere ser det, men... Vart invitert av en. Og har ikke snøring på hvem det. Må gå tidlig der. Det nesten så de... får en skummel bump. Men vi ser ut som vi kommer oss unna, greier meg. Mitt gikk bak oss, så vi bare hopper. Hopper sånn at hvis han... hvis han klarer ned til, så får vi fortsatt en bak oss. Men det bra første game. Seier og seier, det tar vi. Vi får andre gamet med en gang, så da jo den... Den jo da grei. Jeg forsikker ikke om jeg må ha dine veita her da. Har null penning. Men, det har ikke mye å si. Vi hopper bare rett her nå, så samme folkene, dere. Om jeg ikke... Ja, det var samme folkene, ja. Da kan vi ikke. BO3, kanskje. Bare prøv 50 igjen. Ja, det Nils, han husker jeg. Bare må gå over meg. Skal være fine uansett om han hoppet, fordi... Jeg hadde målet, så... Oi. My bad. Ja, my bad. Skal jo aldri I verden hoppe der, vet du, men... Må nå ha litt artig av og til å tenke. Så vi tar det. Det får gå. Må ta noen sånne av og til. Gjør litt spennende han. Motsatt kanskje? Litt unlucky. Prøver å lese den. Bare en, men det ikke noe bra ball egentlig. Ok. Prøver å legge den tilbake kanskje? Så mye til jeg deg. Det fine. For nå. Bare touche den rundt den. Kan prøve å få den mid. Nesten sånn går inn. En til. Bare fortsett midi. Prøvde å lande, så jeg fikk den busen her. Ok. Jeg ble møstig, ja. Det jo litt... litt uflaks, da. Fikk ikke busen her, så da kunne jeg ikke gå på den her med en gang. Måtte jeg egentlig fokusere på å komme tilbake. Det får gå, det får gå. To mål bak. Fortsatt veldig lenge igjen, så... Bare igjen. Se at han går for bussen bakhårs. Håper jeg egentlig midt I skulle hopp. Da bussen her ved. Nice. Det funket. Jeg trodde egentlig at jeg skulle hoppe inn foran meg. På den her, at den skulle snu og så prøve å liksom blokkere, men han... Bare la jo målet være åpent, han. Så jeg hadde jo egentlig kunnet... skåret direkte, men... Vi kan prøve å bump. Fikk han ikke, men...
Mitty fikk boosten. De skal ikke ha så veldig mye, så vi kan tørre å være litt mer aggressiv. Nice shot. Og den. Det er ikke verst, det er ikke verst. Vi kan legge den over den. Ser at den bomma. Oppdager ganske tidlig at den flyger av gårde, så da kan vi bare konsentrere oss på å få den sånn at den popper litt opp. Så gratis mål er mål, ja. Er 6 skudd, jeg litt usikker på hvordan i alle dager jeg ikke har... Så jeg enda mer, men... Prøv oss på Musty. Åh, en prøvende på meg. Lest meg som en bok. Ok, det er fint. Det funker foreløpig. Bare legg igjen, sånn at vi får den unna mål. Det kan gjøre blokk. Blokkering. Prøv å legge den ut sånn at vi kan prøve å samle oss litt boost før vi må i action igjen. Han vet ikke at det er lite, veldig lite boost. Så... Her skal vi ha sånn rundt 60 en plass. Etter hvert. Får på en måte bumpa når jeg ikke ser at jeg ikke får ballen. Får bumpa en, det funker som vi gjelder. Prøv oss på en airdribble da. Nei, ble bumpa. Shit. Shit, shit. Bang. Skal prøve oss på en flipper. Ok, jeg hører han hoppe, så... Nei. Hørte han hoppa, så torset på en måte ikke å vente, for jeg vet ikke hvor, visste ikke hvor mye det var. Bare vente. Vi trenger jo egentlig strengt alt ikke å score, så... Oi. Det er ikke noe poeng i å overcommitte, eller gi bort et gratismål uten videre. Da kan vi heller spille den litt, litt safer enn vi ville ha gjort, og så... For en. Legg en rart for den, så kan vi bare sette press på den. Funker nesten. Ikke at det funket. På en eller annen måte så funker det. Og det sier vi oss fornøyde med. Det er forfeita dem. Så er det to seire. Det er fasit, og vi tar det. Håper dere likte videoen, selv om det ikke var cam i dag. Jeg setter stor pris på om dere slenger på en like. Kommenterer noe hvis dere, hvis noe av dere lurer på. Så... Ja, som sagt, håper dere likte videoen, så snakkes vi igjen på... Hva ble det? Lørdagen.